I denne filmen skal vi redigere en kolonne i vår fakturalayout. Vi er nå i gang med en faktura her. Hvis vi klikker på vis faktura, så kan vi se hvordan en default fakturalayout ser ut i Economic. Og denne består av flere elementer og kolonner. For eksempel nummer på varen og tjenesten, det er en kolonne. Tekst eller navn på varen eller tjenesten, det er en annen kolonne. Antall, enheter, rabatt, stykkpris og totalpris. Alle disse er egne kolonner i fakturaen, som da til slutt blir summert her. Så hvis vi ønsker å redigere en av disse kolonnene, eller flere, så kan man gå inn på oppsett, under salg, og design og layout. Her har vi vår malsamling som inneholder flere dokumenter. Hvis vi går inn på maler, så ser vi at det finnes ulike oppsett på ulike dokumenter. Hvis vi vil redigere fakturaen, så klikker vi på layout på fakturaen. Og her kan vi se de ulike elementene, og man kan klikke på den enkelte for å redigere. Hvis vi skal redigere kolonner, så skal vi bare klikke oss videre inn på kolonner her. Og da vil vi få en liste over alle mulige kolonner man kan velge å ha på fakturaen. De som det står grønn hake i, det er de som er synlige. For eksempel, hvis vi velger at vi ikke vil ha med varens eller tjenestens nummer, hvis vi tar vekk den, da skal man legge merke til at vi har et A4-ark av 190 mm. Vi bruker 175 for at det skal passe bra til en utskrift. Så vi skal alltid ha 15 tilgjengelig. Så hvis jeg tar bort denne her, som heter varenummer, som på 20, da øker vi tilgjengelig bredde til 35. Og hvis vi ikke skal legge til noen andre, så kan vi alltid redigere de som vi skal ha. Denne kan vi sette opp med 20, opp til 80. Da har vi 15 igjen, så da vil den se bra ut. Og man kan redigere rekkefølgen på kolonnene. Eventuelt kan man klikke seg inn på kolonnene og redigere skrifttype og størrelse, og ikke minst fargekode kan man sette inn. Vi går inn på fakturaer, inn på den fakturaen vi var i gang med, og vis faktura. Denne her vil se effekten av endringene med en gang, siden det er en kladd, den er ikke bokført enda. Så endringene vil ikke gjelde allerede bokførte fakturaer, det vil kun gjelde de som man er i gang med, eller de som man skal lage i fremtiden. Her ser vi kolonnen for nummer er borte, og den for navn er litt bredere enn i sted. Dette er måten å redigere kolonner på i sin fakturalayout. Lurer du på noe annet omkring Economic, klikk på hjelp, og du vil komme til Ecopedia.